Dette er da den første offisielle, som man kaller det. Kanskje litt fjonget. Det er derfor den første episoden på en YouTube-kanal i dette her. Skal vi se hva vi kan finne på. Man fant da ut at jeg kan filme med et litt bedre kamera. Eller det samme kamera, men det er en bedre vei, så ikke jeg ser så liten ut. Ikke at det gjør noe, for jeg er stor nok fra før. En bakke, og 300 meter senere, så er trekkspillet tilbake. Men, pølsa som gikk ut av sitt gode skinn. Jeg fikk høre det at hvis du hadde gått ned i vekt av å prate, så hadde det ikke vært noe igjen av meg nå. Du må jo bare prate mer. Takk for den, Gry. Jeg må i hvert fall holde motivasjonen oppe for å komme meg ut hver dag. Det var like før jeg droppet det i dag, for at det var regnvær. Men så kom jeg på at faen heller, jeg holder jo vann. Så derfor venter jeg til det sluttet å regne. Men det kan jeg jo si. Jeg vil jo anbefale alle som sa hva. Det var litt sånn antiklimaks å høre isbilen her nede. Du vet hva de sier om Søgne og tights-folk, he? Søgne så har vi både tights-mannen og Gisle. Men nå er vi jo først, når vi først er i Søgne, så er det jo her tights-mannen bor, så nå er det to av oss. Ja, jeg vet 3,3 kilometer, det er ikke veldig langt for en tur. Men hvis du ser det fra mitt synspunkt, så er det i hvert fall 3,3 kilometer mer enn det jeg har pleid å gå før. Med mindre jeg skal rekke ølsalget. Og jeg er litt stolt av meg selv også, for jeg har faktisk gått hver dag hele uka. Det var liksom på mandag jeg startet dette opplegget hvor jeg faktisk skal, at her skal det skje ting. Og så har jeg også som et uansett mål, så skal jeg gå minimum 10.000 skritt om dagen. Ja da, det er ikke mer enn det må være, men det er en start. Når denne rutinen er innarbeidet, så skal vi doble det. Så blir det bra. Nå er det snart en ny oppoverbakke. Og ny trekkspillmusikk. Nå har vi da gått 1,3 kilometer, det vil si at det er 2 kilometer igjen. Og nå er vi liksom i den fasen hvor hvis jeg hadde gått en enveisløype nå, så hadde jeg tenkt sånn, ja, nei, skal jeg gidde dette? Nei, jeg orker ikke i dag. Altså, nå er det sånn, ja, nå er jeg liksom så å si rundt her. Og da er det liksom veldig tullt å snu. Det er noe sånn. Men jeg må jo si at jeg var ikke helt forberedt på at så mange skulle reagere på den filmen jeg la ut på Facebook her om dagen. Eller her i dag, faktisk. Jeg tror det blir vanskelig å skulle lage én film hver dag, for det tok litt tid å redigere den forrige der. I første omgang så tror jeg vi satser på minimum en gang i uka. Nå kommer det nok en bakke. Snart. Kanskje jeg må prøve å løpe opp den. Med kamerabag på. Det er ikke bra. Ja, jeg er god. Det er bra, Gisle. Dette klarer du. Det er kanskje sommerkroppen 2020 i havn snart. Sjekk dette her, da. Dette er jo bra. Jeg tror vi må ta en liten bildestopp her. Yeah.
det var siste oppforbakke for i dag. Nå er det bare denne lille søte ned for bakken. Før jeg er tilbake til bilen. Og med det så runder vi av for i dag. Fancy. Der Feind operiert jetzt am nördlichen Stadtrand zwischen Frohnau und Pankow. Und im Osten ist der Feind bis zur Linie Lichtenberg-Marsdorf-Karlshorst gelangt. Mit dem Angriff Steiners wird das alles in Ordnung kommen. Mein Führer, Steiner konnte nicht genügend Kräfte für einen Angriff massieren. Der Angriff Steiner ist nicht erfolgt. Es bleiben im Raum Keitel, Jodl, Krebs und Butter. Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl! Wer schickt sie? Das hier ist Magen! Sie meinen Befehl! Das Militär hat mich belogen! Jeder hat mich belogen, sogar die SS! Die gesamte Generalität ist nichts weiter als ein Haufen niederträchtiger, treuloser Feiglinge! Mein Führer, ich kann nicht zulassen, dass die Soldaten, die für Sie verbluten... Nicht als Feiglinge! Verräter, Versager! Mein Führer...